fra St. Petersburg. Og har ikke løpt mange sesongene på 400 meter hekk. Vi kan minne om banerekorden her i Lausanne. Den har Nesha Bidouane fra Marokko fra 1999, da hun løp på 53.08. Det kan kanskje være noe å sitte seg inn for. Bare jenta til høyre bilde her, Natalia Antjok fra Russland. Løper jo 400 meter platt før, og har også fine resultater der, med bronsemedalje fra Ole Athen blant annet. Den har nå definitivt lagt seg på 400 meter hekk, men innenfor Antjok så ser vi at Perry Shakespeare fra Storbritannia går meget bra. Antjok har ikke dagen eller kvelden, for å si det slik, og ut på oppløpssiden så det Cali Spencer fra Jamaica. Det Perry Shakespeare fra Storbritannia, og innevelista kommer Millane Walker fra Jamaica. Men det blir nok Cali Spencer som går frem og vinner dette på 53.48. En sterk tid av Cali Spencer, det ny årsbeste for henne. Hun hadde 53.